Ja, det ønsker vi. Hjertets rød. Og telefonnummeret vårt er altså 56743. 56743. Kom igjen og ring, folkens. Jeg elsker deg. At du er mitt alt på denne jorden. Og at du er livet selv for meg. Men da enda når du når meg sier at jeg elsker deg. Takk til Tina Rain for det altså, og en låt som ikke het Guitar Man, men den het Tell Me A Lie. Yeah, see you later.
Ja, det er noe frisk ut i natten, det trenges. Våkn opp, eller er du trett, så gå og legg deg. Det er Pandemic Lane her, folkens. En låt som altså heter Wild One. Tjo, hejsan. Ja, la meg få lov å minne deg om at du altså lytter til Nærradioen, som sender program på 98 MHz. Og vi sender... Have to face. Run, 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 run. Oh,
Ja da, Peter Tosh, folkens, som altså en låt som heter Don't Look Back. Og mens denne platen har spilt, så har jeg vært ut på kjøkkenet og skulle varme opp kaffekjelen, og så måtte jeg ha i løpet for frem og tilbake. Så jeg tok like så godt kaffekjelen med meg inn her, jeg. Så sitter jeg her nå og koser meg med kaffe og håper at dere gjør det samme. Sånn, skal vi bare synke opp i kaffen her. Oi, sånn, må se til den. Sånn, det var litt varm den her. Ja, så var det mer musikk igjen da, alle sammen. Du lytter på Nærradioen. Og denne gangen tror jeg vi skal tilfredsstille de mer yngre lyttere. Eller dere da, som liker Blondie. Hun er jo en virkelig dyktig sangerinne. Og da tror jeg vi skal spille en låt som heter Dreaming. Og det er altså Blondie som skal ut til folket. Blondie der altså, og en låt som kort og greit heter Dreaming, og det var virkelig herlig også liksom få lytte litt til denne jenten, for det at hun kan virkelig synge, og det er fantastisk at de klarer å komme seg opp sånn uten videre. Ja, der sitter vel du, eller står du og hører på musikken, og jeg håper virkelig at du setter pris på det. Selvfølgelig så er det ikke så lett å tilfredsstille alle menneskers behov. Jaha, noen av dere vil gjerne ha visst om musikk, gjerne. Andre har lyst til å bare høre norsk, og noen skal svensk, og så skal noen ha blues, ja, også jazz. Og så skal vi ha klassisk musikk og opera og slik, men det tror jeg NRK tar seg av, opera og klassisk musikk. Så det overlater vi til NRK, og så kan vi heller prøve oss å hygge litt for folk i stedet for, va? Og her, Jethro Tull fans, våkne opp. Her har vi et spor i Fjellfjellet som heter Stormwatch. Yeah.
Oi, sånn. Jethro Tull. Et spor fra LP-en som heter Stormwatch. Og den lille hylelyden dere hørte der nå, det var ikke fra platen, det var bare jeg som bøyde meg litt, og så har jeg en hørtelefon på meg. Og hvis hørtelefonen for eksempel er litt for åpen eller noe i den retningen, så får vi noe som kalles for feedback innenfor dette språket her, holdt jeg på å si, innenfor denne teknikken. Og da, altså, det som skjer, det er rett og slett en slags kortslutning, altså mikrofonen tar opp lyden, ikke sant, og så går det inn i hørtelefonen, og så går det plutselig, tar mikrofonen opp lyden fra hørtelefonen igjen, og så går lyden i en sirkel. Og det som da skjer, det kalles for feedback. Nå skal du høre, når jeg tar opp høretelefonen min, og skal jeg vekke deg. Oi. Ja, det singlet ganske godt i hodet mitt. Det skal være sikkert og visst. Men, av og til så trenger vi en liten sjokkbehandling for å våkne. Men nå skal vi slappe av og sette oss i stolen og virkelig ta det rolig. For her får vi gruppen Commodores, noe som heter Three Times a Lady. The memories are all in my mind. And now that we've come to the end of our rainbow, there's something I must say out loud. Times the lady or gruppen Commodores. You're once, twice, three times the lady, and I love you. I love you. Slik skal romantisk musikk lyde, og desto bedre er det å lytte til denne type musikk langt, langt ut på natten. For nå er det natt. Jeg kan fortelle dere at klokken den går til 4 hvis den ikke har passert 4 allerede.
Rivers of Babylon. Ja, det var altså Bon Jem. Og den platen der, eller melodien, den gikk jo som en landeplage den for et par år siden. Men den her, den fin, skikkelig fin å danse etter blant annet. Jo da, jo da, jo da, jo da. Ja, her sitter altså jeg da og spiller fin musikk for dere, håper jeg. Og håper du mener det samme. Det er altså nærradioen du lytter til. Du som er nylig kommet til på radioen. Og som forunder deg over hva dette er for noe, så kan jeg fortelle dere at det er altså da nærradio. Det er litt forsøkssending på hvordan nærradio kan være, og en håper at det kan gi deg en liten erfaring og pekepinn på at dette er noe som kan komme. Og jeg og flere med meg er 100% sikker på at det kommer. Det er jo klart at noen må jo ta initiativ til å skape ideer og få folk til å tenke, og det er liksom det som det er meningen med dette programmet, at du skal våkne opp og innse at det også er andre utenom NRK som kan lage programmer. Og heldigvis, vi skal ikke, helst ikke nevne politikk i dette programmet, men heldigvis, for å si det slikt, så har vi noen som heter
Lars Roar Langslett i Stortinget og en del andre politikere som går helhjertet inn for dette med nærradio. Og Eric Cass som skal synge i sammen. Og da velger de et spor fra deres LP som heter Annabella. En virkelig herlig låt altså, og det var Craig Feller og Eric Cass med en låt som altså het Annabella. Thank you.
Morning of my life, morgenen i mitt liv. Og det var en sang som var innspilt for en hel del år siden av Esther og A.B. O'Farrin. Det var så fint og takk. Flippet merkt der altså, og et spor i frelpen som heter Rumors, og spor var kalt for Second Hand News.
Ja da, og det var altså en gruppe som var kalt for, ja, hva tror dere det var kalt? Det skal jeg kort fortelle dere. Det var rett og slett Dux Deluxe og en melodium som het Coast to Coast. Om det var rock'n'roll eller punk eller hva som helst, det skal være usagt. Men for å få klarhet i hva gruppen Dux Deluxe står for, så skal vi ut til enda et spor fra LP'en som heter Don't Mind Rockin' Tonight. Og vi straks har spor som heter Love's Melody. Og hvordan det lyder, det får du høre nå i dette øyeblikk. Slik kunne altså en skikkelig rock'n'roll-gruppe lyde. Og det var en gruppe som heter Dux Deluxe, vi hørte der. Det var en LP som heter Don't Mind Rockin' Tonight.